støtfanger den da. Der skal, kommer den ut. Ja. Nå er det en manuell greie. Ja, så da... Så da har vi en... bumper in and out. Ja. Vi kjører den inn og ut med... Ja, så det er det. Ja. Så har du... Det er vinduet. Ja. Hvis du ser bak her, så... Ja. Oi, oi, men det funker bra det, ja. Så lyser han grillene, haigjellene liksom. Ja, på siden, ja.